Og skyter rumpa ut. Jeg føler at jeg skyter den ut, men... Denne uka følger vi to jenter fram til sesongens høydepunkt. Jeg trener 5 dager i uka. Hele året. Norges mesterskap i bikini fitness. To rader med 40 bikini-jenter jeg aldri sett Norge før. Hvem er disse jentene? Spiser bare torsk og ris. Og hvor langt er de villige til å gå for å få det de ser på som drømmekroppen? Insider 5, torsdag 21.30 på 5.